Jenta mi, kom inn da. Åh, du ikke mest trofaste menneske jeg kjenner. Var det det året du fylte 14 år? Ja, det var det. Han hjalp faren sin som drev det snekkefirma, skjønner du. Og så kom han hjem til oss og jobbet i hele sommerferien sin for å gjøre ferdig den nye loven vår. Men jeg var så nervøs, og jeg torde ikke engang snakke til ham. Men jeg holdt et godt øye med ham fra kjøkkenvinduet, vet du. Men hva gjorde du da han reiste da? Da tok jeg mot til meg. Jeg skrev brev, og jeg fikk svar. Det var sånn det begynte, skjønner du. Og det kom mange brev gjennom årene. Åh, men jeg passet på alle sammen. Ingen andre har fått lese disse brevene. Og så tenkte jeg, eftersom du lurte på hvordan du skulle bli venn med denne Lars, som du har snakket som enkelt om, så tenkte jeg at du skulle få lese en av de fineste brevene som bestefar har skrevet. Det er det. Så spennende. Og det frimerket, det er spesielt. Du skjønner det at da vi skulle... Ja? Ja? Ja da. Ja, hei. Det var pappa. Du må hjem med en gang, maten er ferdig. Du skulle fortelle meg om brevet og frimerket. Jeg skal fortelle deg om dette spesielle frimerket og brevet du satt på en annen gang. Men du må love det da. Ja, det lover jeg. Bli med meg, Sara. Hei, jenta mi. Det er så bedre.